Sir, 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 move on, sir. Sir, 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 sir. Hello? Hello? Sir, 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 sir. Sir, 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 sir. Police! Sir, sir, police! Sir, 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 sir. Bas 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 hadi sen sen andar sen andar sen sen one second, let us get irpa ana idu kudukura kudukura irpa na Hva sa du? Mic down, mic down, Bellinge! Jeg har hatt det veldig fint, så jeg er glad for å komme frem. Kan slappe av noen dager, og så får det bra for oss. Hva har du hatt rett spesielt? Det får vi se når versen begynner. Hvordan blir det hemmelig? Nei, men det har bare vært å finpusse noen åpninger generelt. Hello. Oh God. Sir, one minute, sir. One minute, I'll put you, sir. I'll put you, sir.